Sandnes er Norges 8. største by, og vi har mer enn 65 500 innbyggere. Og kommunen har en befolkningsvekst på 2% og en unge befolkning der 30% er yngre enn 19 år. Og hovedmålet for vår kommune det er bærekraftig utvikling og gode og likeverdige livsvilkår for alle. Sammen med Randaberg, Sola og Stavanger er Sandnes en del av storbyområdet på Nord-Jæren, som har ca. 220 000 innbyggere. Og ifølge fylkesdelsplan for langsiktig byutvikling på Jæren skal Sandnes ha en regional rolle for byutvikling og boligutbygging i perioden frem til 2040. Og Sandnes og Stavanger har på grunn av sin størrelse, beliggenhet og regionale rolle utarbeidet felles handlingsprogram for deltakelsen i fremtidens byer. I Sandnes er areal og transport det viktigste satsingsområdet i arbeidet med fremtidens byer. Og det er her vi må ha hovedfokus for å nå målsettingen om 20% reduksjon i klimautslippene innen 2020. Hele 67% av persontransporten i Sandnes skjer med personbil, og mer enn 50% av klimautslippene kommer fra veitrafikk. Dette er tall fra Statistisk sentralbyrå. Vårt mål ifølge forslag til energi- og klimaplan for Sandnes er å redusere andelen av persontransport med privatbil og redusere utslippene fra transportsektoren med 35–40% innen 2020. Men for å nå disse målene så må vi tilrettelegge for en kraftig økning i kollektivtransport og fortsette arbeidet for å fremme økt bruk av sykkel og gange som framkomstmiddel i Sandnes. Det vil også være nødvendig å gjennomføre reguleringer av biltrafikken for å øke bruken av de mer miljøvennlige transportformene. Og teknologisk utvikling vil også ha stor betydning for å nå disse målene. Sandnes har lang tradisjon som sykkelby. Jonas Øglen AS produserte sykler i mer enn 100 år, og DBS er fortsatt et kjent varemerke her i Norge og i Norden. Tidlig på 90-tallet var Sandnes og Tønsberg med i Sykkelbyprosjektet, som var et pilotprosjekt i Norge med formål å bidra til godt bymiljø og redusert bilbruk gjennom fysisk tilrettelegging for sykling i byene. Og I prosjektperioden så ble det investert i størrelsesorden 100 millioner kroner i nye sykkelveier i Sandnes sentrum. Sandnes ble tildelt Rogaland fylkeskommunes miljøvernpris i 1993 for sykkelbyprosjektet. Og i 1997 ble Sandnes kommune tildelt Miljøbyprisen for Norges første bysykkelordning, som var også resultat av sykkelbyprosjektet. I sykkelbyprosjektet så ble sykling i byen sentrum prioritert. Mye ble gjort i denne perioden, selv om enkelte deler av sentrumsområdene ikke fikk, og ennå ikke har fått den oppgraderingen som er ønskelig. Og dette gjelder særlig gamle bydeler. Og evalueringen av sykkelbyprosjektet viste at byfornying og miljøforbedring kanskje var det viktigste resultatet av denne satsingen. Men prosjektet ble også et forbilde for andre byer til å satse som sykkelbyer. Men også etter sykkelbyprosjektet så har Sandnes prioritert tilrettelegging for sykling. Vi har nå anlagt gode sykkelstier fra alle de omkringliggende boligområdene og inn til sentrum. Og bydeler som ligger i større avstander fra sentrum har nå gode sykkelveier inn til byen. Alt i alt vil jeg si at mulighetene for å sykle til jobb, til skole og til ulike former for fritidsaktiviteter generelt er gode i Sandnes. Men internt i bydelene og innbyrdes mellom disse er det altså fortsatt mye som gjenstår. I 2006 fikk Sandnes sammen med Stavanger bymiljøprisen for planmessig og god tilrettelegging for sykling og gange i byen. Og nylig kåret Syklistenes Landsforbund Sandnes til Norges 6. beste sykkelby for 2010. Vi vil jo ønske å komme høyere opp på den lista, men vi skylder på den verste vinteren som vi noen gang har hatt på 50 år i Sandnes. Så vi skylder litt på den da. I vår region så har vi en betydelig pendling mellom byer og tettsteder til og fra arbeidsplassene. Og i næringsområdene som ligger mellom Sandnes, Stavanger og Sola har vi mer enn 1000 bedrifter og mer enn 30 000 arbeidsplasser. Og disse områdene er under stadig utvikling. Og vi har ennå en svært lang vei å gå
for å få på plass et tilfredsstillende kollektivtilbud i disse områdene. Sandnes og Stavanger kommune samarbeider derfor med Statens vegvesen for å etablere en sykkelstamvei mellom disse to byene og gjennom næringsområdene mellom Sandnes og Stavanger. Og det er en kostnad på 400 millioner kroner. Dette er et viktig tiltak som forhåpentlig vil øke antall sykkelreiser betraktelig, og på den måten også bidra til mindre biltrafikk, lavere klimautslipp og bedre framkommelighet for kollektivtransporten i området. Og denne sykkelstamveien, sammen med et bedre internt sykkelveinett i næringsområdene, er nødvendig for å bedre framkommeligheten generelt. Nå hopper jeg litt, jeg ser tiden går fort. Sandnes kommune og Sandnes sykkelklubb har gjennom mange år hatt et veldig godt samarbeid. Blant annet så har sykkelklubben gjennom en årrekke arrangert 10 timer sykkelopplæring for alle elever i 5. klasse i Sandnes. Det vil si at ca. 1000 elever hvert år får denne opplæringen. Og de siste årene har også sykkelklubben deltatt aktivt i et program som benytter sykkelopplæring som et virkemiddel for god integrering av innvandrere i Sandnes. Og dette er faktisk et prosjekt som Sandnes er blitt veldig godt kjent for. Og dette viser at satsing på sykling er god samfunnsutvikling. I september nå i år så åpnet vi en ny regionale sykkel- og aktivitetsgård i Sandnes. Og formålet med sykkelgården det er å gi skoleelever i Rogaland en bane for opplæring og trening i trafikkregler, god sykkelkultur, det er viktig, og ferdigheter i sykling. Og Sykkelparken det er et samarbeid mellom Rogaland fylkeskommune, Statens vegvesen, Trygg Trafikk og Sandnes kommune. Vi har også inngått et samarbeid med Sandnes sykkelklubb for drift av anlegget. Og vi er helt sikre på at denne sykkelparken på sikt vil resultere i bedre sykkelferdigheter, økt sykkelbruk og bedre sykkelkultur i Sandnes og i regionen. Sandnes kommune der har vi innført en ordning der de ansatte får en kilometergodtgjørelse på 7 kroner for bruk av egen sykkel i jobben. Forslaget fra administrasjonen det var på 5 kroner, men beløpet det ble høynet i forbindelse med den politiske behandlingen av saken. Økt sykkelbruk har sammenheng med mange ulike behov og interesser. Transportsykling til og fra skole og jobb, fritidssykling for turer og rekreasjon, og sykling, ikke minst som trening og mosjon, er kanskje de viktigste. Og Nordsjørittet, som går fra Eigersund til Sandnes, har utviklet seg til å bli landets største sykkelritt med faktisk 12 000 deltakere. Men for at alle disse 12 000 deltakere da skal komme helskinnet gjennom strabasene, så må det mye trening til. Noe som viser godt igjen i form av stor treningsaktivitet på veiene i distriktet året rundt. Og selve arrangementet er en begivenhet som skaper mye liv og røre i Sandnes en lørdag, noe vi setter stor pris på. Sandnes har lange tradisjoner innen landeveissykling, og Sandnes sykkelklubb har arrangert store mesterskap gjennom tidene, bl.a. nordisk mesterskap i landeveissykling. Og i dag er Sandnes sykkelklubb blant de mest aktive i landet. BMX-miljøet er også blant, det er det dere ser, det var nå i sommer, blant landets mest aktive. Dere ser bilder fra EM i BMX i Sandnes sentrum. Og det ble gjort med veldig godt samarbeid med næringslivet, som støttet til med røyr og sand og skikkelig dugnadsinnsats fra mange. Og det er det som må til for at vi skal lykkes. Så jeg skal oppsummere erfaringene fra arbeidet med sykkelbyen Sandnes, som jeg her har gitt noen eksempel på. Noen tok jeg ikke med. Vil være svært viktige for vårt arbeid med fremtidens byer. Og våre største utfordringer i denne sammenhengen er å redusere klimautslippene for transportsektoren. I lys av dette så mener jeg at Sandnes skal ha økt sykkelbruk som en av de viktigste strategiene i arbeidet for å få ned klimautslippene. Sykling og andre former for miljøvennlig transport må derfor ha prioritet i vår kommuneplan. Sykkel som transportmiddel må likestilles med andre transportmidler. Vi må drive planmessige sykkelopplæring for barn og unge for å bygge opp en god sykkelkultur.
Og vi må samarbeide med andre kommuner i vår region, særlig Stavanger, som er vår samarbeidspart i Fremtidens byer. Vi må støtte og samarbeide med frivillige lag og organisasjoner, særlig Sandnes Sykleklubb, og gi dem gode muligheter for utvikling av sine aktiviteter. Og Sandnes kommune må spille på lag med næringslivet, kulturinstitusjoner og interesseorganisasjoner i arbeidet med å utvikle et godt og miljøvennlig bymiljø. Og Sandnes kommune vi må gå føre som et godt eksempel i egen virksomhet, bl.a. med å legge til rette for at ansatte kan sykle til jobben, der det er aktuelt også i jobben. Og jeg vil gjøre mitt for at sykkelbyen Sandnes også om 20 år skal være et av våre viktigste varemerker og stå som et symbol for klimavennlig byutvikling. Der er fra Nordsjørittet. Det var helt fantastisk i Sandnes. Det var så mye folk og masse aktiviteter. Så det er ikke bare at det sykler, men det gjør noe med de innbyggere som ikke sykler også, så få til sånne store arrangement. Da sier jeg takk for meg. Jeg tror jeg har brukt bare 10 minutter.